Dagens klimasituasjon på vei nedover, og vi har krav om å jobbe mot mindre utslipp. Etter hvert som hver eneste industri får pålegg om å bli mer klimavennlige, også jordbruket pålagt til å gjøre tiltak mot mindre utslipp. En av de store utslippene til jordbrukene metanutslipp fra husdyrene. Kuene en av de verste og har et veldig høyt utslipp. Ideen vår bygger rundt det å få redusert metanutslippet og forhåpentligvis etter hvert å komme ned på null utslipp. Ideen vår å lage fjøs som renser luften og samler metanen i tanker som man etter hvert kan forbrenne og bruke til varme. Altså et husrom med minimalt med utslipp. For å få til dette har vi spesielle vinduer som slipper inn luft, men ikke slipper ut metanen. I tillegg har vi planer om å lage en robot som samler opp metan som kua puster eller pumper ut. Den metanen som ikke blir tatt opp av roboten skal tas opp av vinduene. Siden metan lettere enn den lufta vi puster inn, som består av oksygen, nitrogen og noen andre stoffer, vil metanen stige opp mot taket og derfor være hensiktsmessig med takvinduer. Ventilasjonssystemet i denne type fjøs må være todelt. En del må sitte opp under taket for å ta opp metan, mens den andre delen må sitte lavere, omtrent på midt på veggen, som vanlige vinduer. For at metanen ikke skal lekke ut, må det være ventiler i fjøset, som sørger for å ikke slippe ut metan. Det må være minst to lags glass, slik at ventilen kan sitte mellom glassene. Vinduene i taket skal ta opp metan, mens vinduene i veggen skal slippe inn luft, slik at det blir tilstrekkelig ventilasjon i fjøset. Det må være rørsystemer på taket av fjøset som fører gassen til en reaktortank, som gjør at den senere kan brukes i fyring. For at roboten som skal gå i fjøset skal være mest mulig miljøvennlig og hensiktsmessig, har vi planer om at roboten skal ha trinnløs styring med en forbrenningsmotor som går til metan. Da vil roboten klare å drive seg selv uten store utgifter til drivstoff. Denne ideen har vært tenkt på tidligere, men den har aldri fått sett dagens lys. Å få ned utslippene fra fjøsene et av stedene vi må sette fokus på. Ideen vår kan hjelpe til med dette.